salta se te igual te espanone. Salta fes. Ore ha fått kokt ut fettet så stekt ut fettet så ska det løk opp i det. That goes with. Det att den klippfisk där. Nå med den søte honningfrukten. Det ska bli spännande smak idag. Ny smak, ny variant. Jeg skal gå gjennom noen videoer, se litt spilleliste, lage spilleliste fra Funchal. Med andre og mine sine videoer fra nyttårsaften. Nyttårsaften 2015, nyåret 2016. RTP har jeg meldt meg opp til i dag. Portugal og Madeira. Og så har vi jo den mannen som har flest som har sett videoen til dem. Droneflyging. Det hyggelig å se en russer. Meget fin presisjonsmanøvrering jeg så på filmet. Ja. Spennende.